Hele livet, det er noe kaos uansett hvor vi er og hva vi skal. Og noen må rydde opp etter. Det er noe som regel vi kompiser av. Jeg husker det kom en annen prosjektleder av, eller hva var det? Jeg håper det! Forrige uke så var det djupsjøen og leit etter UFO. Men nå er vi plutselig her. Nå får vi noe slik at det blir slavet her i morgen etter vi er ferdig. Slagmark, tenker jeg. Nå har vi jo vært på UFO-søkt etterpå Gjulsjøen. Vi fant jo ikke interessant punkt, men her er det jo faktisk en ordentlig UFO. Så det er jo hvertfall sånn der ikke sant. Jeg kan jo ingenting, men jeg har jo gode kompiser som hjelper meg. Nå er det sånn at de er Tom Strøm på hørselvarene sin. Radioen har glemt også, de har ikke podcast. Arbeidsmoralen begynner å bli litt dårlig, så nå må jeg nødt til å hente en podcast live og få dem underholdt, så vi får det bygget hjemme i tide. Lik, spå barnelik. Ja, men som sagt, den kista var lort, og kista er hennes. Vi har glemt radioen, og favorittpodcasten er jo henrettelsesboden. Så ja, vi har ikke noe stor ut av greiene, så det er litt dårlig moro, så jeg må få dem opp litt. Ja, ja. Nå? Ja, nå! Hva gjør jeg da, Tugger? Skal jeg ta resten alene da? Ja, du får bare gjøre sånn at du kan. Ja. Kult! Da reiser jeg opp. Tusen takk da! Jo, det er virkelig. Ja. Ok. Ha det godt da. Ha det godt da. Ha det godt da. Hvordan var det med hunden? Er han lufta? Ja. Ja, så bra. Å skyde seg selv og dumme seg ut er veldig vanlig i Norge, fordi at de fleste mennesker i Norge har tilgang til haglegevær, ikke pistoler. Og haglegeværene er da såpass lange at hvis du stikker dem i kjeften, som du som regel gjør, så skal du få tak i avtrekkeren. Og da må du bøye deg sånn, så du ender opp at de skyter seg trynet, mens overlever. Jeg har sett en sånn en gang, og altså, hjernemassen var blottet, men det, du så fremdeles puls inni deg, men ansiktet var borte da. Og det er en liten tabbe. Det du skal gjøre, og som for å gjøre litt proft, det er at du tar en pinne inn der hvor avtrekkeren er, og så bruker du beina og trekker deg ned. Da får du der du skal være, nemlig inn mot hjernestammen. Nei, når vi kom opp på Lysaker og så romskipet, så sa han Frode Tverås at dere her er det bare en mann i verden som tør å frakte og kjøre, og det er en Leif Vegard Slettvold. Og han sitter jo selvfølgelig i fengsel da. Kan jo ikke jeg hverken skrive eller lese, men kan jo bruke ChatGPT. Så fylte ut en søknad der. Så bang gjennom, rett ut men. Så nå er jeg og henter en Leif Vegard. Hallo! Skal du være med noen du da? Alex! Skal du hende en kompis du da? Ja. Hvor er du ofte her, eller? Ja, jeg har møtt folk. Ja, jeg bodde her. Ja, med kompisen min også, og tilbrukt mesteparten på livet sitt inn her. På baksiden er jeg av veranda. Ja, ja. På yttersiden av muren. Ja, ok. Så jeg ser inn. Ja, ja, ja. Så du er veldig god.
Den beste kompisen min som Sone, han ser jo ikke det, men du er jo så heldig at du ser din hele tiden, i hvert fall du har. Jeg gjør det. Ja. Kan du glede seg til å komme ut da, kompisen din? Ja. Kan jeg? Vi er alle sånn. Ja, ja for, i hvert fall min kompis, han har Sone den gang, for mye! Ja, det er ikke helvete, jeg har jo sånn kjeltring med en kompis, men han har nesten stått inn hele livet. Du er bygget, faen. Ja, ja, han er jo gamlere. Han er jo gamlere i bygget her, nesten. Fange hundre i natt. Hva er det fra han, Jostein? Hva er det? Hva er det fra han i landet? Snakker trøndersk, kanskje? Ja, ja. Hva er det fra han? Hvor er det fangen? Stort sett så snakker de trøndersk. Ja, nei, jeg er det! Ja, men hva er det? Hva er det? Kjørevernet. Ja, hva er det? Kjørevernets Høyborg. Ja. Trøndhjem ja. Og Trøndelag er Norges episenter. Synes du det? Ja, det er balansepunktet. Ah, skal jeg ta sånn igjen da? Det er balansepunktet ja. Mellom nord og sør. Det er vikingland. Ja, takk, takk, takk. Ok. Han er her, er en sjørøver. Ja, det er samme med kompisen min og han er en ordentlig sjørøver. Han er en skurk. Ja, det er det. Slavskurken. Jeg skjønner, jeg tror kompisen min for at den er så tullet til meg på å flytte et jævla romskip fra Bærum til Hestedalen, vi ser. Og det er bare han kompisen min som sitter i fengsel som er mest tullet nok til å gjøre det. Kompisen min også skal det. Den skal det? Ja. Skal du, er det fra Bøten Leif? Leif. Thank you.
Småskinn og FV. Sverre Pedersen da. Og Sverre Pedersen, helt fenomenalt at det mulig. Som har gjort en god jobb. Ja, det helt meningsløst. Det helt rørt av innsatsen. Vi ser videre. Nei, nå skal vi sette oss ned og lage en plan for bygget. Vi har fått tegnet opp at hele bygget sånn som vi ønsker at det skal se ut i fremtiden. Hører du? High five! Yes! Men det faen, nå er jo jobben begynner. Ja, nå har vi litt grann å finne på fremover, tenker jeg. Det var ikke et lite byggesett. Nei, det blir som å bygge Lego. Jeg har alltid drømt om det i stor skala. Ja. Det må samarbeid bli bra. Det er fenomenalt jobba av gutta. Det er jo helt da. Ja, kjempe. Nesten en del. Sletter du et hjelpenummeret mitt, nå tenker jeg til at jeg skal ringe og spørre om hjelp for å sette sammen.